Hei, hei alle sammen. Hjertelig velkommen til webinar med The Northwest og Atea. Mitt navn er Gjermund Kvernmo Langseth, og jeg er daglig leder i The Northwest. Dagens webinar handler jo om hvordan teknologi kan bidra til å nå bærekraftsmålene, hvilke muligheter som ligger i det. Vi skal presentere litt konkrete caser som skjer, og prate litt om faren med teknologi. Først litt praktisk informasjon. Webinaret blir tatt opp, sånn at vi kan dele det for ettertida. Og så er det mulig å stille spørsmål, og det oppfordrer meg alle veldig sterkt til å gjøre. Det gjør han med å bruke spørsmålsfunksjonen her i Teams. Den finner du ved å føre musepekeren over skjermen og trykke på den. Så vil han komme opp på høyre siden av skjermen. På slutten vil vi også oppsummere en del av spørsmålene og diskutere litt rundt deg muntlig. Senere i presentasjonen så vil dere treffe Elisabeth Nissen Eide, som er leder for bærekraft i Atea, og han Trond Henriksen, som er leder for havbruk i Atea. De skal dele mye av det Atea jobber med rundt teknologi og bærekraft med oss. Og jeg er veldig glad for å få spørsmål som de kan svare på. Men først skal jeg ta en liten introduksjon rundt temaet. Made the Northwest er arenaen for bærekraftig regionutvikling. Og jobber lag med en rekke ulike aktører i akademia, offentlig sektor, privatsektor og kulturlivet rundt hvordan vi skal bygge bærekraftige regioner for fremtiden. Det gjør vi gjennom å arrangere og fasilitere ulike aktiviteter, møter og debatter. Blant annet som vi gjør nå i samarbeid med Atea. Så vår oppgave, den er illustrert her. Til venstre på skjermen så er det en kartlegging av Ålesund-regionen, som er gjort gjennom FN sitt nettverk for smarte og bærekraftige samfunn og byer. U4SSC heter det. Der er det kartlagt på en rekke KPI-er hvor bærekraftig regionen er. Dette er en kartlegging vi skal komme litt tilbake til, og den foregår på samme måte over store deler av verden. Men den gir oss et utgangspunkt, den sier noe om statusen vår nå på bærekraft. Og til høyre så har vi jo bærekraftsmålene som er dit vi ønsker å komme. Vi adresserer hva skjer på veien, hvordan skal vi komme oss dit, og hva utfordringer byr det på. Her er en større illustrasjon av den kartleggingen som er gjort i Ålesund. Den er jo vurdert på en rekke KPI-er, og hvor bærekraftig den er forankret i bærekraftsmålene. Grønt er jo veldig bra, og så ser han jo at det er en del områder der han har forbedringspotensialet. Og det som kjennetegner en hel del av dem er at det er teknologiske løsninger som må til for å løse dem og få dem grønne. Og det er selv her i Ålesund og i Norge som vi ser på som et samfunn som har kommet ganske langt med tanke på teknologi, så er det veldig store muligheter til forbedring. Da. Og det er innenfor en rekke områder, innenfor energiforbruk, type industrier vi har, måter å få ned utslipp på, produksjon og forbruk av vatten, og monitorering av ting som skjer i samfunnet. Dette jobber en del med i Ålesund Framtidslab, der Atea er partner inn og jobber med prosjekt på tvers av sektorene for å bygge bærekraftige regioner. Og et verktøy som blir brukt veldig mye i den settinga er digitale tvillinger. Her er digitale tvillinger som er laget av Augment City, som er en digital tvilling av Ålesund, og det er laget nå av byer rundt om både i Norge og internasjonalt. Formålet med den er å framstille informasjon på en mer forståelig måte, altså forbedre situasjonsforståelse, slik at du kan teste ulike løsninger og så ta gode avgjørelser. Da bruker man både simuleringsteknologi og visualiseringsteknologi fra blant annet offshore-simulatorer og spillverden for å gi datadrevet beslutningsstøtte for samfunnsutvikling. På den måten så er teknologien her tatt i bruk fra andre sektorer og inn i bærekraft på en veldig god måte. Og så er det jo slik at det ikke nødvendigvis alltid at det går så bra at teknologien
er så virkningsfull som vi ønsker at den skal være. Det bildet her er tatt i Barcelona i fjor høst på verdens største smart bymesse der. Da holder jeg et innlegg i kjole for de som var der, for å få fram et budskap. For det var jo en messe der det var ekstreme mengder teknologi på ulike måter for å gjøre samfunnet vårt mer smarte og bærekraftige, men det var ofte veldig lite refleksjon rundt hvorfor, altså om teknologien egentlig hadde en virkning, eller om man kun var interessant på grunn av at teknologi er interessant. Og da løftet man fram budskapet om at verden går jo fremover på 15 av 17 bærekraftsmål, mens det går bakover på to av bærekraftsmålene. Og det er bærekraftsmålene om likestilling og ulikhet i samfunnet. Altså på de bærekraftsmålene så handler kanskje mest om mennesker, der har man en negativ utvikling. Så den plakaten her er fra 1972. Han er kanskje like aktuell i dag. For selv om teknologiutvikling er jo spennende, så er teknologien lite verdi i dersom han ikke bidrar til å gjøre verden bedre. Så vi trenger altså ikke bare teknologiutvikling, men vi trenger teknologiutvikling med mening. Altså teknologien må ha en purpose. Og den meningen finner vi jo, den har vi jo rett foran oss, og den finner vi her i bærekraftsmålet, som på en måte setter rammen for alt vi skal gjøre, og dersom teknologien ikke kan bidra positivt på å nå bærekraftsmålet, så er den jo lite nyttig. Så det var litt mine tanker rundt det nå i starten. Så skal hun, Elisabeth, straks få ta over og lede oss videre. Hun er i hvert fall en ting som er sikkert, er at hun brenner for å gjøre verden bedre og for å jobbe med bærekraftsmål. Altså, jeg gleder meg veldig til å høre hva hun har å si til oss i dag. Jeg kommer tilbake igjen etterpå, så vær så god, Elisabeth. Hei, hei. Tusen takk for fin introduksjon, Gjermund. Og jeg er så enig. Hvis ikke teknologi kan bidra med noe positivt for mennesker og samfunn, så er det jo liten vits. Det må være hele poenget med digitaliseringen og teknologiutviklingen som vi nå ser. Så jeg synes derfor det er interessant også at dere kaller inn til et webinar om teknologi og hvordan det kan være med å bidra til bærekraftsmålene. For da har vi så mye vi må gjøre de neste 10 årene på bærekraftsmålene. Så vi må bare gjøre alt vi kan, og teknologi kan være en stor bidragsyter inn der. Så jeg synes det var en veldig fin introduksjon, også spennende å høre om Ålesund og digital tvilling. Jeg jobber som sagt med bærekraft i Atea, et IT-selskap som jobber mye med teknologi og hvordan driver samfunnet fremover med teknologi og IT. Og det skjer så mye spennende fremover, og jeg har lyst til å dra frem noen hovedtrekk. Så jeg skal ta og dele skjermen med dere. Skal vi se, så ser dere skjermen min her. Du tok opp bærekraftsmålene, Gjermund, og vi kommer ikke unna de når vi skal snakke om hvordan teknologi bidrar til å nå bærekraftsmålene. Noen kjenner veldig godt til bærekraftsmålene, andre ikke, så jeg skal dra litt fort overordnet hva de betyr og hva de er. Dette er rett og slett 17 mål som FN har satt som handlingsplan for verden fremover mot 2030. Og disse går inn i hverandre. Vi når ikke det ene uten å nå det andre. Og de har ulike temaer, og hvert mål har delmål. Så de har sagt at innenfor bærekraftsmål nummer 1 så skal vi utrede fattigdom. Nummer 10 er mindre ulikhet. 12 ansvarlig forbruk og produksjon, og så videre. Og man når som sagt ikke det ene uten det andre. Og vi har da 10 år på oss. Disse ble satt i 2015, men vi har 10 år på oss nå på å få til dette arbeidet og skalere dette arbeidet. Så vi har litt å gjøre. Det som jeg synes er veldig kult er at FN faktisk har sagt under disse delmålene at man trenger teknologi for å være med på å finne løsningene vi trenger for å nå målene. Så FN har allerede lagt det som en premissgiver i 2015 og fremover. Så det betyr at spesielt aktører som oss da, som jobber med teknologi, er nødt til å jobbe med dette her, men alle er nødt til å ha teknologi i bakhodet på en eller annen måte, for det driver jo oss videre i samfunnet. Du har teknologi i hverdagen din,
uansett nesten hva du driver med, i hvert fall akkurat nå i koronatider, og spesielt jobb og hus og hjem, og det er så mye ting fremover som kommer til å bli koblet opp til internett og gi deg data hvor vi kan ta valg basert på det. Og det er også noen av de tingene som FN snakker om inn under bærekraftsmålene. Så er det sånn at det er estimert, ok, vi skal nå bærekraftsmålene innen 2030. Det er estimert at med dagens fart så når vi det faktisk ikke før 2073. Det er ganske annerledes enn å nå det innenfor 2030. Så vi må eskalere dette arbeidet, og vi må jobbe raskere. Og dette må skje på tvers. Så er det noen undersøkelser som viser at teknologi kan bidra til å nå bærekraftsmålene 22% raskere. Dette er en undersøkelse fra Deloitte, og det gjelder dagens teknologi. Den sier også at teknologiutvikling kommer til å være helt enorm fremover. Så jeg tror at teknologi blir nøkkelen for at vi skal kunne det helt tatt nærme oss målene innenfor 2030. Og jeg skal vise noen eksempler på det. Men det er kult at teknologi kan bidra med så mye, og da har vi også et stort ansvar. Da. Samtidig så er det noen negative effekter med digitaliseringen vår og teknologien vår, og vi kommer ikke unna å snakke om det. Selv om vi skal snakke om løsninger, så må vi også ta av problemstillingene for å være klar over dem. Og det er sånn vi kan gjøre noe med det. Og det ene er hvor mye energi vi bruker når vi surfer og strømmer og jobber digitalt. Global videostrømming står for like store årlige CO2-utslipp som hele Spania. Som et helt lands utslipp står strømming for. Så når vi sitter nå og ser på Tiger King på Netflix og det vi ser på, så har vi jo ikke det i bakhodet, eller er på Instagram eller Facebook, eller hva vi gjør, så tenker vi ikke over det. Hvis alle, det er også noen tall som sier at hvis alle franskmenn hadde slettet 50 e-post hver, så ville det spart opp nok strøm til å lyse opp Eiffeltårnet i 42 år. Det sier hvor utrolig mengder dette er. Så hvis alle vi hadde gått igjen nå og slettet 50 e-post, så kunne vi drevet Norge på strøm ganske lang tid. Det er sånne ting vi ikke er klar over, men som vi må ha mer kunnskap om for å kunne ta riktige valg. Det betyr også at vi kan jobbe med okay, den dataen som vi bruker. Bruker vi grønn energi på den? Den kobles jo til et eller annet datacenter et eller annet sted. Det der har vi heller ikke nok kunnskap om. De må drives i større grad av grønn energi. For at den strømmingen og den surfingen vi gjør, og når vi kobler opp alle enhetene våre etter hvert på internett, så må det gjøres i tråd med bærekraftsmålene. Også en konsekvens av digitaliseringen er at vi bruker mer digitale enheter. Du har en PC, du har en mobil, du har kanskje et nettbrett. Etter hvert så kobles også flere av tingene dine opp mot internett. Kanskje du bor i et smart hjem på en eller annen måte, eller jobber i et smart bygg. Og her er det noen problemer vi må ta opp, og som vi heller ikke har nok kunnskap om. Et år ekstra levetid for mobiltelefoner i Europa tilsvarer det årlige utslippet på 1 million fossilbiler. 1 million fossilbiler på et år hvis du bruker telefonen ett år lengre, eller leverer den inn til gjenbruk så noen andre kan bruke den. Fremtiden i våre hender estimerte i høst at det ligger 10 millioner mobiltelefoner hjemme i norske hjem. Hvor mange har du liggende? Jeg har i hvert fall en, kanskje oss to liggende, og jeg gjetter at hvis alle vi som er her nå har det, så er det ganske store utslipp hvis vi bare lar de ligge. Hvis vi leverer det inn til gjenbruk og resirkulering, så kan vi faktisk spare store utslipp. Så er det sånn at i den telefonen her, da, så er det også ganske verdifulle mineraler. Det er gull, det er sølv, det er kobber, det er kobolt, som kommer fra en gruve et eller annet sted, og vi har ikke nok ressurser i verden for å kunne fortsette å ta ut alt og bruke det bare én gang. Det må brukes på nytt og på nytt, og vi må ta disse enhetene våre inn i sirkulærøkonomien. Det er så viktig. Så få mer kunnskap om det, og ha et bevisst forhold til det, er ekstremt viktig. Så skjer det ganske mange kule ting også rundt teknologi. Nå sitter vi alle sammen, eller veldig mange av oss, på hjemmekontor. Vi sitter her på hver vår PC eller på hver vår skjerm, når vi skulle kanskje vært i Ålesund på Northwest-konferansen. Og det også har noen store positive effekter.
Og dette altså et bilde på hvordan digitaliseringen og bærekraft går hånd i hånd. For jo mer digitale flater vi jobber på, jo mer sparer vi også utslipp på reiser blant annet, til møter og konferanser. Og vi ser jo også at mange sier nå at de jobber mer effektivt. Man får mer tid, for man sparer tid på å reise og komme seg steder. Så det positive fra denne situasjonen vi er i nå, må vi ta med oss videre. Vi kan ikke gå tilbake igjen til akkurat sånn vi hadde før, hvis dette kan ha noen bærekraftaspekter med seg. Den digitaliseringen som vi har sett nå, på noen uker, så vi hadde brukt, kanskje vi hadde brukt i hvert fall 5-10 år på det ellers. Så det er ingen som hadde trodd at vi skulle komme hit så raskt som vi er nå. Så da må vi ta med oss de positive effektene. Så det å jobbe på flere digitale flater, også etter denne perioden, blir veldig, veldig viktig. Et eksempel er, vi har en god kalkulator som jeg pleier å bruke når jeg skal ut og reise. Her er for eksempel en tur til Bergen, Oslo. Jeg jobber en del i Bergen også, og her er da utslippene hvis jeg skal komme meg fra Oslo til Bergen og Bergen til Oslo. På tog og buss og bil og fly. Og så er det sånn at hvis jeg nå tar det digitale møtet, så bruker jeg ikke noe utslipp på den reisen. Så det er ganske store forskjeller, i hvert fall hvis jeg hadde tatt et fly på den turen. Så sparer jeg ganske store utslipp hvis jeg velger å gjøre det innimellom. Så sier jeg ikke at vi skal slutte å gjøre det i det hele tatt, for det må vi. Men jobber vi på digitale flater og kan bruke det mer effektivt, der det er positivt, så kan det ha ganske gode konsekvenser for samfunnet vårt, da. Så skal jeg vise et eksempel som er veldig, veldig kult. Og du var også innom dette her, Gjermund. FN har laget et program for byer som heter United for Smart Sustainable Cities. Den andre labben for bærekraftige byer i verden ligger i Ålesund. Den første ligger i Wien. Og dette her er da et sted hvor man skal se på hvordan kan man gjøre byen mer bærekraftig gjennom å bruke teknologi. Og det er et veldig, veldig kult prosjekt. Gjermund viste noen av KPI-ene som brukes. Jeg skal snakke om to av prosjektene som blant annet gjøres i denne labben her. I denne labben så er det trepartssamarbeid mellom akademia, næringsliv og det offentlige. Og alt ligger åpent og tilgjengelig, så de ønsker at den dataen som ligger her, når prosjekter testes for hva fungerer for å gjøre byen mer bærekraftig, det skal kunne brukes av hvem som helst. Så nå er det mange kommuner i Norge som er inne og ønsker å bruke den teknologien og den dataen som ligger der, og de erfaringene. Men det kan også spres til hele verden. Det er derfor disse FN-smartbyene er bygd opp. To av prosjektene som vi jobber helt konkret med handler om velferd. Og vi har jo i økende grad eldre i samfunnet vårt. Den generasjonen blir større, og vi kan få færre hender på å sørge for at de har det bra gjennom alderdommen sin. Og hvordan kan vi bruke teknologi for å sørge for at det skjer? To helt konkrete prosjekter som vi har piloter på nå er, det ene er hjemme. Hvordan kan de som ønsker bo lenger hjemme, i stedet for å flytte seg til en institusjon, hvis de ikke ønsker det? Så nå har vi et pilotprosjekt, hvor det er 15 forskjellige prosjekter, hvor vi har satt sensorer på strømmålere og vannmålere. Og det de da gjør, er at de finner ut hva er vanlig bruk for dette hjemmet, for dette huset eller denne leiligheten, for denne personen. Og hvis det er noe som avviker fra normalen, så kan de pårørende få en beskjed. Din mamma pleier å lage frokost klokka 9 og sette på vannet da og da og bruke så mye. Nå har det ikke vært aktivitet på en stund. Nå kan du sjekke. Og dette er også et verktøy som man kan bruke for helsepersonell som følger opp og drar hjem for å vite hvor skal de dra og ikke. Så både for å sørge for at de pårørende har det bedre ved å vite at okay, min mor bor fremdeles hjemme og hun har det bra, for jeg får beskjed dersom det skjer noe. Så kan man bruke sensorer på denne måten. Og det vil jo være svært lite inngripende i denne personen sitt liv. Du kan leve helt som normalt når dette her står kun på strømmåler og vannmåler. Vi har også samtidig et prosjekt på institusjoner. Vi har da sensorer som måler når står personen opp, når er det toalettbesøk, når er det et fall, når er det aktivitet på det rommet. Og dette kan sendes til et dashboard, så den som driver institusjonen kan få opp, og da ta gode valg basert på hvor er det mye aktivitet på nettene, for eksempel, hvor må personalet vårt jobbe spesielt og ha ekstra fokus på. Så det betyr at man kan jobbe mer effektivt, og så sørge for at folk får bedre oppfølging, som blir kjempeviktig for eldrevelferden fremover.
Så den type prosjekter og den type dataen som kommer ut av disse prosjektene vil da legges i denne labben, og så kan brukes av alle kommuner i hele Norge og for hele verden hvis de ønsker å gjøre noe av det samme. Hva fungerte, hva fungerte ikke? Hva burde man tenke på når man har sånne type prosjekter? Og i den bærekraftslabben i Ålesund så er det altså enorme muligheter for skalering. Den åpnet nå rett før jul og er i full gang nå. Og kan se på Ålesund, her er det mye hav. Vi trenger jo mer data rundt havbruken vår. Min kollega Trond skal få snakke om et prosjekt på havbruk etterpå, som er veldig, veldig kult. Og her også i denne labben er det jo store muligheter for det. Vi ser også på å lage en innbyggerapp, hvor innbyggerne kan få tilgang til dette her, og finne ut hvordan kan dette, hva kan dette ha å si for min hverdag. Så de også kan ta gode valg basert på den dataen som ligger her. Så denne type bærekraftslabber, at FN er med å spre det, og at vi i Norge er en av de første som gjør det, synes jeg er veldig, veldig kult, og hadde lyst til å spre dette prosjektet. Her var det en sånn bærekraftsmarsj i fjor som jeg hadde lyst til å vise bilder fra. For det viser noe av stemningen i byen, og hvordan man brenner for bærekraftsmålene. Men jeg synes det er veldig, veldig kult. Og dette bærekraftsmålet nummer 17 om samarbeid går jo gjennom dette prosjektet hele veien. Det handler om at man ikke skal stå alene om å ha data når man tester ut ting, men man skal spre det videre. For å finne de gode løsningene så trenger vi at ikke alle sitter på hver sin tue og utvikler ting. Men at når noen gjør noe bra, så kan vi spre det og eskalere det der hvor man trenger det. Og et av bærekraftsmålene som jeg hadde veldig lyst til å trekke frem er bærekraft nummer 9. Selvfølgelig så er det med smarte byer også bærekraftsmål nummer 11, som handler om smarte byer og samfunn. Bærekraftsmål nummer 3, som handler om god helse. Så det viser jo at disse går på tvers av hverandre. Men nummer 9 synes jeg er veldig interessant, for den handler om innovasjon og infrastruktur. Og her spesielt sier FN at vi trenger god infrastruktur for at samfunnet skal fungere på en annen måte enn det den gjør i dag. Og her trenger vi teknologi og data for å finne ut hvordan vi kan ha mer bærekraftig samfunn. Så dette bærekraftsmålet er faktisk en av favorittene mine, men ikke så mange vet om, og derfor hadde jeg lyst til å trekke frem det. Og så er det også mange av bærekraftsmålene som går på at vi må også bruke teknologi i større grad i utviklingsland for å finne gode løsninger. Her har vi et prosjekt vi har jobbet med i Ghana, og det har historisk vært en utfordring i Ghana at et flertall av befolkningen ikke har statlig identifikasjon. De har ikke et pass eller en Altinn eller sånne type ting som vi er så heldige at vi har i Norge. Og da får man ikke tilgang til enten å delta i demokratiske valg, til helsetjenester. Det kan være økonomisk fordeling som ikke blir gjort riktig hvis du ikke har en sånn formell statlig ID. Og da, hvordan kan vi bruke teknologi til å være med å bedre den situasjonen? Så det vi gjorde er at vi var med på noe som heter Ghana's National Identification Project, som ble designet for å løse dette problemet. Så vi sendte sånne identifikasjonssett, som er det du ser her, til Ghana, 4500 sånne sett, hvor da innbyggere kunne komme og registrere seg, og så fikk de da et ID, en digital ID, som kan brukes både til å få helseforsikring, til å stemme ved valg, og så videre. Og så, dette her er sikkert fordi vi bruker teknologi. Det er ikke bare et papir som du har liggende hjemme som kan også bli borte. Man bruker teknologi for å kunne identifisere mennesker på en god måte. Så dette kommer jo forhåpentligvis til å ha enorm innvirkning på de som bor i samfunnet. At de kan delta i større grad. Og et av bærekraftsmålene som jeg hadde lyst til å trekke frem for dette prosjektet er bærekraftsmål nummer 16 om fred og rettferdighet. Det er et veldig stort bærekraftsmål. Ikke sant? Hva ligger egentlig innenfor der? Noe av det som ligger der er at folk skal kunne delta i samfunnet og få det de har krav på av menneskerettigheter. Og da er et sånn type prosjekt veldig viktig. Og at man skal få institusjoner opp og gå og få opp demokratiet. Og at folk kan kunne delta i demokratiet. Så bærekraftsmål nummer 16 er selvfølgelig ekstremt viktig for veldig, veldig mange land. Og her også kan vi da bruke teknologi på ulike måter for å få til gode prosjekter. Så jeg har også lyst til å gå litt nærmere inn på dette med gjenbruk og resirkulering av enhetene våre. Som sagt, det er helt enormt viktig at vi har mer fokus på det og mer kunnskap om det. Og det finnes steder du kan levere det inn som det trenger ikke være så veldig vanskelig. Og vi må også sørge for at det ender opp steder hvor man kan enten gjenbruke det sånn som det er, eller ta det fra hverandre og bruke det på nytt igjen i nye produkter.
Og en case jeg hadde lyst til å trekke frem og skryte litt av Helse Vest. Jeg skal skryte av Helse Vest fordi de har 30 000 ansatte. Og tenk store sykehus som bruker så mye teknologi, PC-er, nettbrett, alt for å behandle pasienter. De har levert til gjenbruk og resirkulering IT-utstyret sitt i over 10 år. De fleste av oss leverte ikke inn klær engang på den tiden og de tingene som de fleste av oss nå begynner å gjøre. Så det å ha med oss teknologi og levere inn disse enhetene her i større grad. Og da synes jeg vi skal følge deres eksempel da, som har gjort det såpass lenge. Og nå må vi komme etter hele gjengen, både oss som privatpersoner og virksomheter. Og også det offentlige som har mye liggende. Jeg har lyst til å vise ett bilde på det, og det er dette her. Lurer kanskje på hva i all verden er dette her for noe. Dette her er en PC. Vi har gjennomgått verdikjeden til en PC. Og den røde prikken du ser i midten her, det er selve PC-en, og det som er rundt er hvordan den er laget. Helt ytterst her ser du gruvene hvor mineralene kommer fra, og så går det i så mange ledd til den PC-en er produsert. 1500 deler består denne PC-en av. Og det er pitte små komponenter som kommer fra ulike deler av verden. Så den PC-en du har foran deg nå, hvis du sitter og ser på dette her på en PC, så har den et ganske stort avtrykk på både mennesker i denne verdikjeden her, fra gruve til fabrikk til den kommer på ditt bord, men også et avtrykk for klima og miljø. Så det å også ikke ha en så stor verdikjede for alle produktene våre, vil kunne bedres hvis vi resirkulerer og gjenbruker i større grad. Så det er også noe av viktigheten ved at vi gjør det, for å også bedre denne verdikjeden her. Og dette går jo rett inn i å være med å nå bærekraftsmål nummer 12, om ansvarlig forbruk og produksjon. Så når vi bruker mer teknologi, så må vi ha med oss dette bærekraftsmålet, og være ansvarlige i hvordan vi tar i bruk den teknologien. Det siste jeg skal ta opp er at med digitaliseringen av samfunnet, så kommer vi mest sannsynlig hele gjengen etter hvert til å bo i et smart hjem. Kanskje kjøleskapet ditt kommer til å bli koblet opp mot internett og si fra når du trenger nytt smør eller melk. Det kan være smart lås på døra di. Det kan være andre typer teknologi som kommer til å være med å gjøre hjemmet ditt bedre å bo i for deg. Og gi deg data som gjør at du kan ta smarte og mer bærekraftige valg, også på utslipp. Og også bygdene som vi jobber i. Vi har flyttet inn et nytt hovedkontor nå, som er et smartbygg med 6000 sensorer som plukker opp atferden vår. Og vi justerer både på lys og varme og ventilasjon basert på det. Og vi kommer til å spare rundt 1 million kilowattimer i året på å ha disse sensorene som plukker opp denne dataen. Og etter hvert kan vi altså finne ut, okay, hvordan brukes bygget, hvordan kan vi bruke de dataene som vi får til å kutte utslipp i enda større grad da, og jobbe på bedre måter. Så når vi nå etter hvert, kanskje alle mot 2030 de neste 10 årene, kommer det til å skje mye her. Både på Internet of Things, at vi får internett inn i mange av enhetene våre hjemme, men også at vi kommer til å jobbe i type smartbygg, hvor vi kan effektivisere bruk av bygget og måten vi jobber på. Så da må vi også ha med oss bærekraftselementet, og som Gjermund også sa, ikke bruke teknologi for å bruke teknologi. Det må være der for en grunn, for at både mennesker og miljø og samfunnet skal få det bedre på en eller annen måte. Og da har jeg lyst til å trekke frem bærekraftsmål nummer 13, om å stoppe klimaendringene. Det er et mål som vi alle må forholde oss til, både på privaten og på jobb. Og når vi er ute og handler i samfunnet, både når vi er forbrukere og andre ting. Så vi må ha med oss dette bærekraftsmålet her, for vi har noen mål som vi må nå, som er ganske langt der fremme. Og hvis vi kan bruke teknologi til å være med å nå de målene, bruke data til å gi oss informasjon så vi kan ta bedre valg, eller bruke teknologi på andre måter som kan bidra til å kutte utslipp, for eksempel jobbe på flere digitale flater, så vil det ha stor verdi for at vi kan nå dette bærekraftsmålet alle sammen. Og det trenger vi for de fremtidige generasjonene. Så dette her er kjempeviktig. Og som sagt, alle disse målene går inn i hverandre. Så man når ikke det ene uten å nå det andre. Så tenke helhetlig, og tenke på både hva kan du gjøre som privatperson, hva kan jeg gjøre gjennom jobben min og virksomheten min, og hva kan jeg gjøre på andre måter i samfunnet som forbruker. Ha med deg dette her, med teknologihatten også på, når vi skal digitalisere samfunnet i større grad fremover. Så det er ganske mange kule prosjekter da, som finnes innenfor bærekraftsmålene og teknologi. Og et prosjekt som jeg nå skal sette over ordet til Trond er havbruk. Og dette prosjektet liker jeg så veldig godt. Trond er da leder for hav i Atea. Han er en gammel traver som har masse erfaring og kunnskap.
Så jeg gleder meg veldig til å høre på Trond. Så da kan jeg rett og slett sette ordet over til deg, Trond. Jeg tror det er på mute, Trond. Hallo! Trond, du er på mute. Sånn. Jeg er på mute nå. Nå er det bra. Nei, det er bra. Det her stod jeg snakket med meg selv, det er noe som jeg er veldig vant med, for da får jeg de svarene jeg vil ha. Så litt tekniske problemer jeg jobber i etter, må vi jo bare forvente. Jeg har tenkt å snakke litt om havbruk, jeg har tenkt å snakke litt om teknologi, jeg har tenkt å snakke litt om bærekraft. Og jeg skal dele presentasjonen min med dere, så at dere får sett hva det vi driver og roter med her oppe i Trøndelag 1. Nei. Da kan vi håpe at dere ser presentasjonen min. Jeg tenkte jeg skulle starte med blockchain-teknologi. Blockchain-teknologi er noe som vi kom borti for et drøyt år siden, eller vi har kommet borti lenge før det, men i mer organisert form gjennom IBM. Litt av det som vi... Litt av grunnen til at vi bruker og tar i bruk blockchain, og som har gjort at IBM har fått interesse for det her, er at det svindles utrolig mye med mat. Det er et kjempeproblem. Det er et estimert at det svindles med mat for over 40 milliarder i året. Og det svindles ikke bare i forhold til, hvis vi tenker Louis Vuitton-leska og sånne ting, men det svindles i forhold til opprinnelse, så... Norsk laks, som er en god varemerke, det skjønner man fra Norge. Vi har for eksempel regnbueørret, som blir laks. Vi har chilensk laks, som blir norsk. Vi har fransk vin, som det svindles mye med. Det selges mer Bordeaux-vin i Kina enn det produseres i Bordeaux per år. En ganske god fransk historie var jo i 2017, da fransk økokrim rullet opp en sak hvor det var noen wine merchants da, som hadde vært ute og handlet billig spansk bordvin og kjørte det på tankbillass opp til Frankrike, og så hadde de tappet det på Chateauneuf-du-Pape og Cotteron-flasker og solgt da i 20 kroners flaske med vin til mellom 150-500 kroner, en god butikk. Og da fransk økonomi rullet opp til det her, så beslaget om 66,5 million flasker med vin. Det jukses også en del med innhold. Det er sikkert mange som husker hestekjøttskandalen fra Storbritannia i 2013, hvor Tesco var tatt med buksa ned, da de oppdaget at det var faktisk blandet hestekjøtt i kjøttdeigen i frossenlasagne. Det var en kjempekatastrofe. For et hesteland som Storbritannia, de godtok jo ikke det, og Tesco fikk jo da en veldig 5% dupp i omsetninga som følge av det. Og grunnen til at det ble sånn, det var at Tesco ikke hadde kontroll med alle leddene i verdikjeden til denne lasagnen. De stod på sin grossist, og det var slutten på kontrollen de hadde, og da gikk det som det gikk. Det som var utgangspunktet for det her, var at de som kvernet kjøttet i Romania hadde kommet over et lass med billig hestekjøtt som de hadde kvernet inn i storfekjøttet, og da ble det sånn. Og så svindles det med merkevare. Vi snakket om norsk laks, vi snakket om Bordeaux-vin, og det svindles med veldig mye annet også. Og så svindles det også med bærekraft. Mye mat som selges som økologisk mat, er ikke økologisk mat, hvor man har virkelig skittende produksjonsmetoder, og så går det gjennom mange ledd, og så kommer det ut i et supermarked,
og er brandet som økologisk mat, og det er et kjempeproblem. Et annet problem innenfor mat og matindustri er jo at vi kaster en tredel av maten som vi produserer i året. Hvis ikke det er et bærekraftsproblem, så vet ikke jeg. Og det er vi faktisk nødt til å gjøre noe med. Og det er jo det som har ført at vi i Atea har blitt interessert i hvordan vi skal bruke blockchain som teknologi for å få bukt med noe av dette her. Det er kanskje formålstjenlig at jeg starter med å forklare hva blockchain egentlig er. Blockchain tok i utgangspunkt er jo en teknologi som støtter under transaksjoner av kryptovaluta. Og det var Bitcoin som var først ut med blockchain-teknologi. Da har du to parter som ønsker å handle med hverandre, og en av dem ønsker å selge Bitcoin til den andre. Og så vet de, og så ønsker de å være anonym, det kan være mange årsaker til det, men de ønsker å være anonym. Så den selgeren vet ikke hvem kjøper ned, og vice versa. Og i det momentet så har man jo ingen mekanisme for å få tillit. Man stoler ikke på at man får oppgjør, eller man stoler ikke på at man får varen, eller den bitcoin man har bestilt. Og det er et kjempeproblem. Så da laget bitcoin blockchain-teknologi for at man skal kunne stole på at transaksjonen var rett, selv om man ikke visste hvem kjøper og selger var. Og da gikk informasjonen i forskjellige blokker som ble hengt sammen i en kjede. Og data i en blockchain, den kan lastes opp, og når den først er i kjeden, så blir den kryptert, og det kan ikke endres. Du kan legge til data, men du kan ikke endre eller slette data. Og det gjør at du får en ganske solid datagrunnlag for etterkontroll og revidering. Så sånn sett så fungerer det her veldig, veldig bra. Og da betyr det at man kan da selge den kryptovalutaen fra selger til kjøper, og de trenger ikke å vite hvem hverandre er, og da får jo heller ikke skattemyndighetene vite at det har foregått noen transaksjoner på kryptovaluta. Og sånn. Det var jo veldig dumt, men vi går videre. Det finnes to typer blockchain der ute, sånn som vi ser det. Det er den blockchain som jeg beskrev for dere i sted, som er en anonym. Den ligger åpent på internett, brukes til å understøtte, transaksjoner på bitcoin og andre nettvaluta. Den anonyme blockchain har ganske høyt strømforbruk. Mange har jo hørt om data mining og den type ting som gjør at forbruket på datasentrene som miner etter blockchain eller miner etter bitcoin og andre kryptovaluta, den er veldig, veldig høy. Men som en oppside av det, så får du selvfølgelig da muligheten til å gjøre sikre transaksjoner mellom parter som er anonyme. Og så har vi vår type blockchain som er basert på IBM-teknologi. Den er privat. Det vil si at partene som handler med hverandre, de er kjent i nettverket. Men nettverket er lukket, og for å bli med, så må det bli invitert. Det er normal bruk av datakraft på dette her, fordi at vi bruker ingen datakraft til mining. Men vi har sikkerhetsmekanismene som ligger i blockchain. Og det er jo sånn som kryptering, og at data ikke kan slettes eller endres. Og de som er med i kjeden, de bestemmer hvilke data som ligger oppe, så de skal dele med andre deltakere i kjeden. Og verdien i de her nettverkene her, den ligger i åpenhet, transparens, og at man hele tiden kan revidere endringer for å se om dataen som er lastet opp er riktig, eller at man har prøvd å jukse med det. Og det er ganske interessant for oss. IBM Foodtrust har, som vi har støttet oss til, og som vi bruker veldig mye, har fire forskjellige bruksområder. Du har Trace, som er et sporingsverktøy. Og det er interessant, for der kan vi spore opphav, vi kan spore verdikjede, vi kan spore håndtering, vi kan verifisere ekthet, vi kan verifisere hele verdikjeden til hele produktet. Vi kan også sette her i sammenheng med sertifikater som man har. Det kan være for eksempel Global Gap, som er et veldig sånn miljøsertifikat for bærekraftig matproduksjon.
Og det kan du da knytte opp mot de sporingstransaksjonene som du gjør, sånn at du får en ytterligere sertifisering på at den dataen du har lastet inn er riktig, og at du har hatt et, du har hatt et sertifiseringsbyrå som har vært inn og kontrollert prosessene som du har som produsent av mat. Videre så har du det vi kaller for Hyper Insights, og Hyper Insights er der vi knytter blokkjedeteknologi opp mot IoT og sensorverden. Her ser vi for oss at vi kan laste opp temperaturdata forresten, for eksempel. Vi kan laste opp lokasjonsdata fra transportfirma for eksempel, eller lokasjonsdata på matforedlingsfabrikker. Eller man kan laste opp andre typer data som er sensorbasert. Og da plutselig øker vi funksjonaliteten og verdien av blokkjeden som et verktøy for å verifisere og sertifisere mat. Til slutt så har vi det vi kaller for en konsument-app, sånn at jeg og dere som konsumenter kan gå ut i butikken, kan skanne en QR-kode og få opp da dataen på det produktet som man kjøper. Det er superinteressant. Det gjør at du som forbruker, og jeg som forbruker, kan gå inn, og så kan vi si at jeg vil kjøpe den varen fordi den har en mye bedre verdikjede. Jeg vet ikke engang hva verdikjeden på den andre varen er. Det er et selskap borti USA som heter Raw Seafoods, som har innført blokkjedeteknologi i IBM Food Trust på kamskjellfiske og distribusjon, salg og leveranse til restauranter. Hvor jeg og du som gjest på de her restaurantene kan skanne QR-koden på menyen, og så kan vi få opp hele verdikjeden til det her kamskjellene. Det synes forbrukerne var så utrolig interessant, og gjestene på de restaurantene synes det var så utrolig interessant at de økte salget av kamskjell på de her restaurantene med 30%. Så det viser jo bare at blockchain ikke bare er for verifisering, det gir også oss forbrukere trygghet, så at vi kan velge riktig når vi er ute og handle. Når vi tar det her og så drar det her litt tilbake inn i norske forhold og inn til sjømat, så er jo det her det som skjer nå, en sånn forenklet verdikjede for norsk laks. Vi ønsker, og det vi gjør i dag også, vi dokumenterer genetikk og eggproduksjon, altså romproduksjon, så vi vet hvilke stampfisk og hvilken genetikk som ligger i de eggene som produseres. Vi har kontroll med smoltanlegg, det er neste blokk i kjeden. Vi har kontroll med sjømat, altså når fisken står i sjøen. Det neste blokk i kjeden, og da tar vi også inn data om fôrforbruk, innhold i fôr, og når de tar prøveuttak av fisk, så måler vi også hvordan kvalitet det er på kjøttet i forhold til omega-3, toksiner og så videre. I og med at vi har allerede nå koblet sensorverden opp mot blockchain-verden, så tar vi også kontroll på transporten. Så vi gjør det sånn nå at vi følger eskene og kassene med laks og har kontroll på temperatur og lokasjon underveis. Videreforedling, distribusjon og salg er de neste blokkene i denne verdikjeden og den blokkjeden som vi har på sjømat. Jeg har noen eksempler her. Dette er bildet av laks i en butikk i USA. Butikken tilhører en kjede som heter Whole Foods. Og hvis vi ser på disse bildene, så ser vi at det bildet til høyre, det står da at det er norsk laks, men at den er foredlet i Tyskland, og det er alt du vet om denne fisken her. Bildet til venstre er røyka laks, og hvis du ikke er noe som kjenner laks i noen særlig grad, så vil du da tro at det her kanskje er villaks, for det er Duck Trap River, og du tror i hvert fall ikke at det er norsk laks, fordi at det er ingenting som antyder at det er norsk laks på den ene forpakningen. Men de to fiskene der, eller de to varene der, de kommer fra det samme oppdrettsanlegget på Helgeland i Norge. Og da kan vi skanne en QR-kode, og den her er aktiv. Så hvis man har en telefon nå og ønsker å skanne det her på presentasjonen, så kan dere gjøre det, så kan dere få opp et eksempel på hvordan produksjonsinformasjon fra sjømatnæringen blir presentert til oss som forbrukere. Det er ganske interessant.
Så det oppfordrer jeg dere til å gjøre. Kanskje ta noen sekunder da, til å gjøre akkurat det, før jeg går videre. Nå tenkte jeg skulle bruke litt tid på å snakke om hvordan vi kobler IoT-verden til blockchain. I januar i år så lanserte vi den nyeste versjonen av IBM FoodTrust, som heter Hyper Insights. Og Hyper Insights er da den koblingen mellom IoT og sensorlaget og blockchain. Vi gikk inn sammen med en fiskekasseprodusent som heter Bevi, for å se på hvordan vi kan bruke det her i deres gjenbrukskassa. Altså kassa som brukes om og om og om igjen i transport av fisk. Og sammen med Kvare Fiskeoppdrett, for de ønsker å ha kontroll med hele sin verdikjede. Ikke bare produksjonen på Helgeland. Så det vi gjorde da, for å ta Bevi først, det vi gjorde da, det var at vi så på, ok, fiskekassen, hva slags rolle spiller den i dag? Og det er egentlig bare en plastkasse. Du hiver noen fisk oppi, og så transporterer den ut, og så er den egentlig ikke mer enn det. Men hvis vi begynner å tenke som helt konkret på hvordan vi skal bruke dette her, så skjønner vi at fiskekassen er egentlig ganske viktig. For det er der fisken ligger. Og det bestemmer i veldig stor grad kvaliteten på maten. Så da kan vi gå inn her, så kan vi si at okay, hvis vi støper inn en aktiv sensor i fiskekassen, og så begynner vi å måle både temperaturen underveis og hvor kassen er igjen. Da oppnår vi to ting. For det første så kan vi dokumentere en ubrutt kjølekjede. Det er veldig viktig når vi håndterer fersk mat. At vi har god kontroll på temperatur. Hvis ikke, så fordeler vi maten. Det andre med lokasjon, da får vi også kontroll på transittida. Da vet vi hvor lang tid det tar fra maten fra fisken blir hentet på slakteriet. Den leveres hos enten da et fiskemarked eller hos en fiskeforedler. Det som er viktig med det, det er at fersk mat og fersk fisk som har lange ubrutte kjølekjeder får en helt annen holdbarhet enn fisk som er lemfeldig håndtert. Fisk har en tendens til å bli stående på varme plasser når den blir transportert. Det kan hende at den blir stående på lager som ikke har kjøling, og så videre. Dette ønsker vi å ta kontroll på, og så ønsker vi å dokumentere det, fordi vi vil at dem som selger fisken til oss skal ha den kunnskapen om hvor bra eller dårlig kvaliteten er, og også være i stand til å sette en holdbarhet på den fisken, som gjør at man kanskje selger fisken med kortest holdbarhet først. Da oppnår vi noe som er ganske interessant med dynamisk holdbarhet. Da det kommer til å bety at vi kaster mindre mat enn det vi ville gjort uten denne informasjonen. Hvis at, altså Norge eksporterer 1,2 millioner tonn laks i året. Hvis at vi bidrar til at vi kaster 1% mindre av vårt eksportvolum, så er det 12 000 tonn med laks som ikke blir kastet. Det er bærekraft. Måten vi gjør det på er som vi fester, altså, som jeg sa, vi fester sensorer til kassene, og så sender vi dataen her via en gateway inn i skyen. Og derfra så går den da inn i blockchain og blir liggende der. Og vi husker det at i blockchain så kan du ikke endre data. Du kan ikke gå inn i etterkant og si, nei, denne temperaturen her på fisken her, den var egentlig litt høy. Kanskje jeg får mindre penger for, jeg går og endrer dataen her. Det kan du ikke gjøre så lenge dataen ligger i blockchain. Da ligger den der, den er kryptert og ferdig snakket. Det kan ikke endres. Videre da, så kan du få det vi kaller for FoodTrust as a service. Fordi at når vi sensorerer opp fiskekassen, så kan vi også bruke det her til å knytte opp en hel del andre data i produksjonen som skjer under produksjonen av fisk. Det kan være ting i forhold til medisinsk behandling, det kan være ting i forhold til utfôring, det kan være ting i forhold til slakteri, brønnbåt, lus, avlusing og så videre. Det betyr at det gjør at når du har fiskekasse som et oppspillpunkt på alle dataene her, er å sette det her i sammenheng med håndteringsdata, da, som slakteridata og transportdata og foredlingsdata, så greier vi å dokumentere hele verdikjeden fra ende til ende på fisken, som gjør at
en ting er at vi får dynamisk holdbarhet på fisken, men også så kan både de supermarkedene som selger fisken til oss, og vi som konsumenter, kan gå inn og kontrollere at den fisken her har hatt det bra, den er bærekraftig produsert, vi har ikke puttet noe antibiotika i fôret, og det er trygt å spise den. Det er veldig store fordeler. Og butikkene som selger den fisken som er, hvor dataen er lastet opp i blockchain, butikkene, de oppnår det at det blir ikke noe Tesco-hestekjøttskandale. For vi er helt trygge på at opprinnelsen på den fisken som vi selger, er det den er. Fordi at vi bruker teknologi til å understøtte. Vi gjorde en beregning med, sammen med BEWI, at hvis at vi sensurerte opp kassene som gikk på Europa med norsk fisk, og vi tok kontroll på kasselogistikken ved bruk av disse sensorene, så oppnådde vi, en ting var at vi kunne dokumentere kjølekjeden på fisken. Det andre var at vi kunne bruke disse kassene til å ta med seg frukt og grønt tilbake til Norge fra europeiske land. Bare ved å gjøre det, kunne vi spare flere tusen tonn med CO2. Og da har vi tikket av en annen bærekraftsboks. Avslutningsvis, nå skal jeg vise dere noen dashboard som brukes i McDonald's i USA. Og det her ser vi da teknologien i praksis. Og det dashboardet her viser oss, det her er kassa med ferske hamburgere som distribueres fra produksjonsfasilitetene og helt ut til en McDonald's-restaurant. De har satt inn en hel serie med sensorer og RFID-tagger på kassene, og så måler de temperatur i zoner underveis for å få det her dokumentert, og så måler de også avvik på temperatur og på holdbarhet. Så McDonald's da, konsern, når de sitter og følger med på det her, så sier de, ok, hvordan ser det ut nå for oss i sørstatene? Jo, vi har 21.700 kasser med hamburgere, hvor vi har avvik. 19.000 av dem har avvik på holdbarhet. Her må vi kanskje kaste noe mat. 2600, så det er avvik på temperatur. Og da kan de identifisere kassene som det er avvik på, helt ned på enkeltnivå. Kan se på kjølekjeden og se hvilke konsekvenser det har. Og så kan de som er butikksjefer eller restaurantsjefer rundt omkring, få instrukser om hvilke burgere de skal steke først. Da kastes det mye mindre mat i McDonald's-systemet. De har oppnått ganske mye med dette her. Og han som da sitter i restauranten og er restaurantsjef, han har også tilsvarende kontroll på de kassene han har på lager hos seg. Han har 63 kasser på tur inn, har 30 kasser på lager, og så har han en gjennomsnittlig holdbarhet på nesten 4 dager. Og så har han en liste på kasser som har avvik, og hva slags avvik de har. Så han har 4 kasser hvor det er helt tydelig avvik, da han må beslutte hva han skal gjøre med det. Og så har han 3 kasser hvor det er risiko for at det blir avvik. De kassene, og de brune som er de kassene, bør han steke først. Da, hvis han kaster de 4 kassene som det er avvik på, men bruker de 3 kassene som er at risk, eller som det er risikoet, så kaster vi halvparten, så kutter vi matsvinnet på den McDonald's-restauranten i 2. Det er veldig, veldig interessant. Så med det så ønsker jeg å avslutte. Jeg vil takke for at dere tok dere tid til å høre på meg og det jeg driver på med. Jeg ønsker da å sette tilbake til Elven, og så sier jeg tusen takk for meg. Tusen takk for en god presentasjon, Trond og Elisabeth. Det er utrolig inspirerende å høre for dere. Og vi lærer i hvert fall veldig mye underveis, så det er kjekt. Vi har fått inn veldig mye gode spørsmål, og det er bare å fortsette å stille. Alle skal få et svar, enten muntlig eller skriftlig, så vi kan fortsette med det litt etter vi er ferdige. Men da tenkte jeg skulle ta noen av dem muntlig, så vi kunne utdype litt. Og her er jo her gode, men en ting av det som kom opp er at en del av de tingene vi snakket om er litt fjernt for mange.
Det handler om teknologi, og bærekraft kan jo være et litt fluffy ord, som ikke nødvendigvis betyr så mye konkret for veldig mange. Elisabeth, hvordan tror du vi kan gjøre dette? Det å jobbe med bærekraft og teknologi til noe som er mer naturlig, og som har en plass i livet til alle. Du må ha på lyd, Elisabeth. Jeg skal unmute. Takk, Jermund. Veldig bra spørsmål, og kjemperelevant å ta det opp. Dette her må vi alle ha et forhold til. Ok, det er store prosjekter når man jobber i utviklingsland, og store prosjekter i Ålesund kommune, ikke sant? Men hva har det å si for hverdagen til folk flest? Jeg tror det viktigste å nevne der er at teknologi kan være med å endre måten vi lever på, sånn at vi kan leve og forbruke mer bærekraftig og ta gode valg, da. Et eksempel er jo så enkelt som den Vy-kalkulatoren som jeg brukte. Ok, hvis jeg nå skal komme fra Oslo til Bergen, hva er mulighetene mine, og hva vil det si for mine utslipp? De hadde laget en kalkulator som ligger på internett som jeg kan bruke, som er et eksempel på, ok, i min hverdag, når jeg skal ta valg, hvordan kan jeg bruke teknologi til å gjøre det og det? Det samme for eksempel med, det kan være en applikasjon på telefonen min som viser hvordan jeg handler, eller hvordan jeg mitt bruksmønster er, eller hvor jeg går eller reiser, så kan man gi meg informasjon om hva hvis du tar den reiseruten i stedet for å spare utslipp og kortere tid, for eksempel. Det kan være hjemmet mitt her, hvor jeg kan ha sensorer på strømmåleren min som sier at basert på hvordan den brukes, så kan jeg kutte strøm så og så mye prosent hvis jeg tar de valgene med å skru av lyset bedre og skru ned varmen en halv grad. Altså det er sånne type ting som teknologi kan være med å gi meg informasjon da, for å ta riktig valg, gode valg. Og det som er viktig å si er at teknologi er jo rett og slett bare informasjon. Det er jo det vi bruker allerede. Vi skal jo ha en utvikling når det kommer til teknologi, men vi har allerede telefonen vår, vi har PC-en vår, som har en del data som kan bidra til å gi informasjon da. Så det er litt det, ok, hvordan kan jeg bruke det i min hverdag? Og jeg tror at de viktigste tingene vi må gjøre er å komme oss over til en sirkulær økonomi. Så kanskje jeg gjennom min mobiltelefon kan finne ut, ok, hvor kan jeg levere inn den telefonen min hvis den skal resirkuleres? Hvor kan jeg levere inn klærne mine, eller hvor kan jeg leie en bil hvis jeg ikke ønsker å leie en bil? Så det å komme oss over til et mer bærekraftig samfunn, tror jeg også teknologi kan være med og bidra til i hverdagen, da. Ja, takk for et godt svar. Det leder oss litt inn på et annet spørsmål som kom opp. Rundt det med å ha enheter, for du sier at vi må bruke enheter mindre. Men hva med å ha færre enheter? Vi har jo veldig mange enheter, tablets og PC-er og mobiler og smarte ting og dingser overalt. Men da vil jo det kanskje påvirke økonomien igjen, med at vi kjøper mindre og har dingsene lengre og har færre dingser. Så da vil jo det kanskje påvirke negativt i et større bilde. Men spørsmålet om det finnes noen globale initiativ rundt det å rett og slett bruke mindre og akseptere mindre økonomisk vekst, da? Veldig, veldig bra spørsmål, og jeg så det komme inn her, og jeg synes det er veldig, veldig bra å stille det spørsmålet. Ja, jeg tror vi er nødt til å forbruke mindre, og det handler også om de digitale enhetene våre, og det handler om alt vi gjør. Og det har selvfølgelig også med økonomisk vekst å gjøre. For vi kan ikke forbruke i den grad vi gjør nå, skal vi nå bærekraftsmålene. Men der tror jeg både, som jeg nevnte, også det med sirkulær økonomi blir viktig. Jeg tror ikke vi får folk til å ikke ha den telefonen, eller kjøpe den telefonen, men vi kan få de til å bruke den lenger, og vi kan få de til å levere den inn etterpå. Og vi kan kanskje også påvirke selskapene som vi kjøper fra. Vær så snill og lag ting som kan ta fra hverandre, sånn at man kan gjenbruke det, og som er laget av materialer som ikke er med på en negativ forurensning, eller som er kjemikalier i, og den type ting som er farlig for miljøet. Tidligere så har man satt sammen ting og limt det med ting, sånn at de ikke kan tas fra hverandre, og da må det kastes. Nå begynner det å bli en bevissthet rundt disse tingene her også, sånn at man kan resirkulere og gjenbruke i større grad. Og så kan vi gjerne alle sammen bruke færre digitale enheter og generelt færre enheter, for det tror jeg absolutt vi trenger. Men leie for eksempel, i stedet for eie, er jo en kjempegodt alternativ, som jeg tror må bli mainstream fremover hvis vi skal være med nå bærekraftsmålene. Jeg vet ikke om du, Trond, har noe å legge til? Jo, nei, altså det vi gjør personlig, hver en av oss gjør, det er jo en ting.
Det andre jo selvfølgelig at, jeg mener jo bestemt at næringsliv og offentlig sektor også har et veldig, veldig tydelig ansvar her til å være med å bidra sånn at vi kan nå bærekraftsmålene våre. Man må ha fokus på det. Og så er det sånn at det er ikke alt sammen vi greier å løse sånn bare ved å gjennomgå prosessene våre, selv om det også er viktig. Av og til så er vi nødt til å ta store skritt og innføre teknologi som hjelper oss med å komme dit. Så det, for meg så er det todelt. Det ene er hva jeg gjør som forbruker, og så er det hva de jeg gjør forretning med, både jobb og privat. Hva kan de gjøre for å hjelpe til at vi når bærekraftsmålene våre? Så det her tror jeg helt klart er veldig viktig at vi tar i bruk den teknologien som er tilgjengelig for at vi skal kunne nå det. Det kom inn et spørsmål her nå fra Trine, at det er mye snakk om muligheter i IKT, og at det er et felt som er viktig for innovasjonsevne og utvikling innenfor alle bransjer. Men hva skjer med forretningsmodeller? Altså, jeg ser næringslivet potensialet i å drive med bærekraftig omstilling, og skifte, altså gjennomføre et bærekraftig skifte i næringslivet, da. Trond, vil du svare der, ser ut som? Ja, den kan jeg så gjerne svare på, ja. Jeg tror at det er sånn at teknologi kan ikke redde oss 100%. Vi er nødt til å gjennomgå prosessene våre og de rutinene vi har. Det er ikke noe å sette strøm på papir for å oppnå bærekraftsmålene våre. Og teknologien i seg selv er et hjelpemiddel for at vi skal kunne nå de målene vi har satt oss. Og så tror jeg også det er viktig å kunne... Nå har det jo skjedd veldig mye på 6-8 uker her i forbindelse med korona i forhold til digitalisering og sånne ting. Og jeg tror næringslivet har skjønt at her kan vi faktisk løse med en del ting ved hjelp av teknologi som vi ikke egentlig har tenkt på før. Kanskje vi har tenkt på det, men i hvert fall ikke brydde oss om det. Og det er også å være oppmerksom på teknologi og nye teknologiske løsninger, og se på hvordan det kan bidra til å øke bærekraft. Og redusere påvirkninger, negative påvirkninger på miljøet. Det ene og det ene. Det andre er jo hvordan teknologien kan hjelpe bedrifter til å omstille seg, se på nye produkter. Den der fiskekassehistorien som jeg dro i stad, det er et godt eksempel på en bedrift som har sagt at ok, en fiskekasse er jo bare en dum plastikting. Den har jo ikke noe nytte annet enn å ta med seg mat, og så at den blir transportert trygt til neste sted. Men det å sette i sensorer i den og gjøre den til en smart fiskekasse, det gjør at produsenten da plutselig kan utvikle nye forretningskonsepter. Man kan for eksempel si at vi kan nå tilby tillegg til at dere kan få kassen av oss, så kan vi tilby dere kontroll på kjølekjede. Vi kan koble dere opp mot tolletaten hvis dere eksporterer varene, sånn at dere kan få kjørt over Svinesund uten å stoppe og at sjåføren må inn og stemple, ikke sant? Og så en del sånne ting som er store forbedringer for produsenten av kasser, og så medfører store forenklinger for dem som bruker det. Elisabeth, vil du legge til? Jeg kan bare raskt si at ja, vi trenger at næringslivet endrer forretningsmodellene sine og tar med bærekraft inn der. Akkurat nå, for de største selskapene i Norge, er det kun 12% som har bærekraft inn i sin forretningsmodell. Og det er alt for lave tall. Og jeg ser jo nå heldigvis at det skjer en stor utvikling i hvordan selskaper ser på bærekraft. Tidligere har det vært noe de gjerne har kommunisert og et sideprosjekt, men nå går jeg gjennom alle produktene og tjenestene sine for å finne ut okay, hvordan kan vi være med å nå bærekraftsmålene og jobbe mer bærekraftig også i driften vår. Og det har skjedd bare de siste to årene, og det kommer til å skje helt enormt mye fremover der. Og jeg tror de selskapene som lever om 10 år i 2030 er de selskapene som har klart den veien der. Er man tidlig ute, så tror jeg man vinner markedet også. Så og det er en grunn til at store selskaper gjør det. De ser jo at det er jo her fremtiden ligger. Skal vi klare oss som selskap, så er vi nødt til å endre forretningsmodellen vår. Så svaret er ja, næringslivet må med, og vi må endre forretningsmodellene. Ja, jeg er helt enig. Og det er jo allerede en del undersøkelser som viser at lønnsomheten øker i takt ved satsing på bærekraft. Ja. Og sammen gjelder jo graden av finansiering du vil få fra finansinstitusjoner og så videre. Så det er absolutt viktig. Men en ting, nå er det snakk om mye teknologi, og det er sensorer, og det er lagring av data, og overvåking av ulike typer.
Og så ser vi nå når den smitteappen kom fra regjeringen, så er det mange som er motstand mot det for grunn av overvåking. Du vil ikke at du skal lagre data om det, og det ene og andre. Der er jo en del fare kan være med datalagring og personvern og den biten. Er det noe vi bør tenke mye på fremover? Elisabeth? Ja, det må vi. Vi må ha med oss sikkerhet når vi bruker flere digitale enheter, og samfunnet går jo mot en større grad av digitalisering, og da må vi ha med sikkerhet både for personopplysninger og den type ting. Nå har vi heldigvis fått noe som heter GDPR, som mange kjenner til, som vil være med å sikre at dataen brukes på riktig måte. Men vi har jo hatt saker hvor data kommer på avveie, og jeg tenker det kan ikke skje. Så for eksempel når vi nå jobber på flere digitale flater, så var det et eksempel for noen uker siden hvor det var et klasserom, hvor det kom inn en person som ikke skulle vært der, som ikke kommer til å gjøre at folk blir redde for å jobbe på digitale flater. Så har vi ikke med oss sikkerheten oppi dette her, både for å sikre når vi jobber digitalt og informasjonen vår, så blir det vanskelig, tror jeg, å stole på og ta i bruk ny teknologi. Og da vil vi heller ikke nå bærekraftsmålene hvis vi trenger teknologi for å komme oss dit. Jeg ser at tiden begynner å renne fra oss. Vi kan ta et par spørsmål til før vi gir oss, og så vil vi svare på spørsmålene i chatten likevel. Og det vil være mulig å se etter vi avslutter sendingen. Men nå er vi jo inne i den koronasituasjonen som gjør at mange av oss arbeider på andre måter. Vi reiser jo mindre. Telenor melder at mobilbruken er gått opp og ringer oss med 50%, og internettbruken går opp med 40% på dagtid, kontra før korona. Og det fører til at vi reiser mindre, at utslappet går ned, trafikken er gått ned 40%. Hva skjer etterpå? Vil vi fortsette å... Altså, har vi fått en kickstart inn mot å digitalisere og leve mer bærekraftig, eller vil vi gå tilbake til gamle vaner? Trond? Jeg vil bli veldig, veldig overrasket om vi går tilbake til gamle vaner. Vi har blitt vant til å gjøre ting på en annen måte nå. Jeg tror at for eksempel... Antallet forretningsreiser kommer til å gå kraftig ned. Vi har skjønt at det er ganske greit å jobbe på Teams, eller Zoom, eller WebEx, eller hva man bruker. Det er veldig ok. Det er ok å møtes digitalt. Vi får gjort det. Vi trenger ikke å fly til Oslo for å ta 2-timersmøte. Vi kan godt ta det på Teams. Det tror jeg kommer til å vedvare. Jeg tror at oss som forbrukere kommer til å fortsette å få maten vår levert på døra, i stedet for å gå i butikken. Så det er dem som kolonial.no og Adams matkasse og den gjengen her, de kommer til å fortsette å få økt vekst. Det tror jeg kommer til å skje. Jeg tror også det blir store endringer for detaljnæringen. Internett kommer til å overta i mye større grad enn det bildet har gjort så langt. Den digitale, så Amazon, Alibaba og norske nettbutikker kommer til å få et kontinuerlig oppsving, tror jeg, også fremover. Det er bare noen få av de endringene som kommer til å vedvare. Det blir ikke som før. Det blir nytt. Det blir litt den nye hverdagen her også. Så det må vi bare være forberedt på. Er du enig, Elisabeth? Ja, jeg er helt enig. Jeg tror at vi kommer ikke til å leve som før etter korona. Nå har vi tatt i bruk noen nye arbeidsmetoder og måter å leve på som folk har sett fordelene ved. Da. Så jeg håper at vi klarer å opprettholde noe av det positive ved det. Men så er det også sånn at okay, nå reiser vi mindre, og vi lever på andre måter. Og det er estimert at forbruket og utslippene våre er gått ned over 5% i den perioden her, sammenlignet med tidligere. Men så er det altså sånn at store prosjekter har stoppet opp innen fornybar energi, innenfor bærekraft på ulike måter, så er det mange av de prosjektene som vi har satt i gang i samfunnet, de er stoppet opp fordi økonomien stopper opp, og det politiske arbeidet er fokusert på andre ting og den type ting. Og det vil ta tid å få den type ting opp og gå. Nå har regjeringen heldigvis satt ned et utvalg som skal se på grønn vekst etter korona. De har satt vel 10 forskjellige utvalg som skal se på livet etter korona, og grønn vekst er en av de, og grønn omstilling. Så det tror jeg er et veldig positivt tegn, at man tar med seg det inn i dette her. Ok, ting stopper opp, men hvordan kan man nå allerede nå de investeringene man gjør, og de støttene man gir til næringslivet,
fra det offentlige? Hvordan kan det være med å bygge opp under grønn omstilling? Da? Så jeg håper at sånne type initiativer vil være med på å likevel sette i gang prosjekter som kan føre til grønn omstilling etter dette her. For ok, vi har gått ned 5% nå, men hvis store prosjekter stopper opp, som handler om at vi beveger oss i en mer bærekraftig retning, så vil det på lang sikt ikke gå opp. Da. Så, men jeg tror flere land gjør dette her nå, ser på initiativer for å kunne også fortsette grønn omstilling i større grad etter korona. Da. Mm. Veldig bra. Tusen takk. Jeg tror vi må avslutte, tiden er der. Men som sagt vil vi svare på spørsmålene som er kommet i chatten skriftlig. Så det er bare å følge med, så vil det komme et svar. Og så er vi jo tilgjengelige å ta kontakt med oss senere, om noen lurer på noe om det. Webinaret er jo tatt opp, så vi vil publisere det rett over helga. Og da vil alle som er deltatt få en mail om det. Så dere kan gå inn og se på det i ettertid. Tusen hjertelig takk for oppmøtet. Og så vil jeg minne om at vi driver jo og har en rekke webinar fremover, The Northwest. Det neste blir 8. mai. Så det er bare å følge med, så kommer det flere arrangement fremover, der dere får lære mer om både Framtidslabben i Ålesund og indikatorsett fra FN og andre spennende temaer innen bærekraft. Tusen takk for oss, og takk til Elisabeth og Trond for å delta av sin kunnskap. Så for alle, ha en riktig god helg.